Jeg har akkurat vært på møte i Riga 2 i Latvia, og det har vært en fantastisk opplevelse. Spennende å se et korps som i utvikling, der de ber med mennesker til frelse fra de som har det tyngst, og at de ikke bare ber med dem til frelse, de leder dem til disippelskap, de innvier soldater. Det var en stor velsignelse å være med. Så jeg ønsker Guds velsignelse å arbeide videre i Riga 2 og i Latvia i sin helhet.